Boop Kids er en app hvor barn og foreldre kan spille spennende spill sammen og holde kontakt gjennom video. Appen har en morsom avatarskaper og ansiktssporingsfunksjon. Boop Kids er 100% barnevennlig, også for de minste, og derfor er alle invitert til å spille, lage sin egen avatar og være i kontakt med hverandre digitalt. Og det er helt gratis å prøve. Boop Kids. Få appen nå for Android og iOS.